En av de tingene som jeg litt opptatt av, det at hvorfor menn så utrolig allergiske for tekstiler? Hvorfor springer menn inn I en klesforretning, plukker ut en bukse, inn I prøverommet, bort og betale, får tilbake kvittering, ned I pose, ut. Kvinner går inn, nyter øyeblikket, plukker, koser seg. Kanskje den passer den, og den jeg kjøpte forrige gang, matcher jo akkurat den med skjerfet som jeg hadde. Du kan bruke timesvis og komme hjem med 18 poser. Jeg bare deponert, altså! Og så det plassert stoler I de lokalene. Og hvorfor? Fordi at menn skal sette seg ned der. Enn de har lagt ut noen, selvfølgelig noen jævla dårlige blader der også, da. Noen sånn Cosmopolitan som har bare bildet av... Og hvorfor? Fordi menn mister testosteronen når de kommer inn I en tekstilforretning. Når hennes veldig stiger, så synker hans. Et eller annet sted må de møtes på halvveien. Det det jeg synes interessant. Hva forskjellet mellom mann og kvinne? I krig og kjærlighet alt tillatt. Tornado, testosteron, oxytocin, Mars, Venus.